Hei og velkommen til en ny vlogg. Nå har vi første samling av året her I Oslo, eller det vil si det jo bare Tiril og jeg da, siden det vi som bor I Oslo. Men samling samling. Men det som aller viktigste denne uka her da, det at Tiril fyller 30 år. Så det jo I dag, ikke sant? Dagen før, må drive litt orging, få noe partyhatter og diverse. Men først så skal jeg hente en ny bil. Som jeg gleder meg veldig til. Prøvde å sminke meg liksom litt da, for å prøve å være like fresh som bilen, ikke sant? Så vi ser om jeg får til det, for den den tror jeg ganske fin. Ok, nå det da klokka 14.51, ikke sant? Økta starter 15.30. Jeg står og baker en bursdagskake til Tiril, og jeg innser nå at dette grunnen til at jeg alltid for sent ute. For jeg tenker jo da at når den skal bakes nå, og så stå I en halvtime, så rekker jeg jo det på 39 minutter. Men ikke sant? Prioriteringer. Økta I dag, Tiril sin bursdag I morgen. Må veie opp da. Så jeg føler liksom hvis jeg kommer for sent nå, så blir jeg da tilgitt I morgen, ikke sant? Skal jeg vise dere den nye bilen min, som jeg så stolt av. Den så fin! Se på. God morgen! Nå skal jeg ha intervaller på samling. Men først må jeg jo lage kakken til Tiril. Jeg har jo da ikke overraskende litt dårlig tid. Men kake skal det bli. Vanligvis jo det beste, og det jeg best på, å spise deig gjennom frostingen og sånn. Men nå skal vi ha intervaller, ikke sant? Så liksom ikke det beste å ha her når man går intervaller. Jeg må spare litt etterpå. Hørt alle gode ting og si meg så, hva vil du mere? Gratulere! Hvilken sang var det du sang, Patrick? Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a ti, tanti auguri a te. Skjønner du ikke hva det Ja! Åh, shit, den var fin, ass! Nei, blå. Det noe som blir lykkeligere på den foten? Tiril får den berømte skibuksen. Ja. Satt og så på bilen, tenkte jeg. Kle jo den. Ja, gjør jo det. Ja, den må jeg få. Ja. Jeg alt dette fra deg, egentlig. Ja. Ja, og Trygve da. Du fyller jo 31 år neste år, så det blir antageligvis ikke... Et ansiklimaks. Oh my god! Ok, dere. Wait for it. Dette et fantastisk produkt. Top notch, toppmodellen innen fermenteringskrukker. Oh my god! Den så bra. Ja, du skal ha med det, ja. Ja, ikke sant? Utspekulert måte å ta kake på. Ja, for det var den ene siden. Vi har jo en kakesosialist her I Sarikås, men det blir liksom, han blir out smarta. Konkret. I dag. Det som etter intervall, så det jo liksom protein og karbohydrat, ikke sant? Det jo det man skal ha. For oss også, etter intervall.
Ja. Tøff dag. Så du ikke intervallløpene opp og ned med meg, Patrick? Nå en andre. Som vil ha. Nei. Nå er det veldig god takk. Yes, takk. Nå skal dere ikke se definisjonen på en god venn. Jeg har vært på trening, ikke sant? Kom hjem, lukter sykt digg. Fordi Anne Siri, min beste venninne, er på besøk. Og jeg mistenker at lunsjen er klar. Ikke sant? Ok! Herregud. Nam. Altså... Det her. Ok. Hviledag. Prioriteringer. Lite tid. Å fikse håret og se fresh ut. Mye tid på å lage gøye ting. Der er da, hva vi laget noen sier, Dalgona Coffee. Det er veldig mye av på Instagram, så det må jo testes. Ser jo digg ut. Ok, skal jeg smake? Oi. Innenfor. Ok, det er en liten review her nå. Hva mangler? Hvis man bare spiser skum på toppen, så er det liksom veldig mye kaffe. Men når man har blandet inn med isbiter og på en måte mandelmelk eller hva som helst under da, så var det jo helt magisk. Og litt sommerdykk i voks. Må tisse. Ja. Jeg tenkte på at jeg burde ikke legge opp som skiløper, og så heller bare satse på mat-vlogging. For det er jo det jeg filmer mest, har ventet. Det er jo det gøyeste. Når jeg filmer sånn trening, så tenker jeg alt sånn, skulle gått litt teknisk bedre. Skulle gjort det litt annerledes. Men maten min blir jo alltid perfekt. Synes du jeg skal gjøre noe med håret? Er det det du? Jeg synes det er noe rommet. Nei, hår var i bein. Hårfloker. Skal du høre? Wow! Det er helt sjukt. Oi, spennende. Ok. Burde kanskje... Ikke sant? Jeg kjenner på. Dette er en ekte meg. Dette håret. Det er sånn jeg ekkelt ser ut. Jeg er ikke så god på å tandere. Jeg liker jo best på en måte bare å... spise det, men jeg har skjønt at det også er en viktig greie, da. Wow! Sjekk her, da. Det er litt kanel nå, så er vi der. Skjønner jo at som jeg sa i sted, så burde jeg på en måte bare slutte som skiløper, da. Og så, eller skiskytter, jeg er ikke skiløper. Og så heller... Dette her er jo... Dette her er jo det gøyeste. Altså... Er du imponert?